Da er det Kristin Halvorsen sin tur. Du kan bare komme opp her med en gang. For det var du som lanserte dette begrepet, det sa jeg før du kom, dette med å avrunde oljealderen med stil. Du er jo nå direktør ved CICERO Senter for klimaforskning, og var jo finansminister i din tid, så du vet jo også litt om hvordan man på en måte diskusjonene går, både politisk og i forskningen, og også i næringslivet. Men det du skal gjøre nå, det er å innlede om hva du mener om å gjøres for at vi skal få en styrt reduksjon av oljas betydning for norsk økonomi, og legge til rette for på en måte en mild avrunding. Det høres ut som en ønskedrøm, men er det mulig? Det skal du svare på. Jeg har ikke en eneste slide, og så driver jeg og sliter med følgende, og det er at jeg har aldri egentlig opplevd at noen gamle politikere har med noe særlig stil klart å gi veldig gode råd til de som kommer etter. Men jeg tenkte jeg i hvert fall skulle prøve å ta noen sånne skråblikk og litt overordnet perspektiv på det vi holder på med, fordi at den norske olje- og gasshistorien er egentlig helt fantastisk i internasjonal sammenheng. Og derfor så hadde jeg tenkt å starte litt med det. Fordi hvis du ser på andre land som har funnet naturressurser, ikke fornybare ressurser, med så stor grunnrente som olje og gass har, altså disse ekstra inntektene som er knyttet til olje og gass, så er det ingen som har klart å forvalte dem sånn som oss. De fleste har bare endt i korrupsjon og faenskap, og blitt robba av svære multinasjonale selskaper. Det er på en måte perspektivet. Vi har klart å finne olje og gass. Vi har klart å utvikle den sektoren sånn at det har kommet til gode for norsk næringsliv. Vi har klart å gjøre det på en sånn måte at inntektene derfra stort sett har kommet den norske velferdsstaten til gode. Og vi har gjennom SDØE, gjennom vårt eierskap i Statoil, på alle mulige måter på en måte tenkt at dette er et fellesskapets ressurser. Vi skal forvalte det med utgangspunkt i hva som er fellesskapets beste. Nå, dette er litt store overskrifter, men i global sammenheng er det helt riktig. Så har vi klart å forvalte de pengene uten det som er den vanlige sykdommen som følger med så store inntekter over så kort tid, og det er såkalt Dutch disease. Altså at man i en næring klarer å dra opp kostnadsnivået som gjør at alle andre næringer i nærheten går kunk. De klarer ikke å følge lønnsnivå, de klarer ikke å følge alt det andre. Og vi har jo hatt noen sånne tendenser innenfor norsk olje- og gassnæring også. Men i det store bildet så har vi klart å sørge for at vi også har annen næringsvirksomhet i Norge og en brei kompetanse. Vi har mye naturressurser ellers, også når det gjelder vann, men det store bildet er sånn. Og det er jo fordi at man har klart sånne rimelig fornuftige lønnsoppgjør, men man har også klart å holde en viss fornuftighet i forhold til bruken av oljeinntekter i norske statsbudsjetter. Og da er det jo ikke egentlig spørsmålet om hvor mye og hvor lite vi skal bruke, men hvor ekspansiv økonomisk politikk vi kjører på grunn av at vi har ekstra inntektene fra olje. For det er den ekspansiviteten som er med på å kjøre opp kostnadsnivået ellers. Og så har vi da bygd opp dette oljefondet, som nå er på snart 9000 milliarder kroner, og som gjør at vi eier en liten porsjon i ca. 10000 selskaper rundt omkring i hele verden. Og oljefondet er helt i front når det gjelder å tenke hvordan er det vi kan bruke det eierskapet til å sikre en fornuftig avkastning med en langsiktig perspektiv. Og det betyr at også ting som dreier seg om etikk og klima og disse spørsmålene må være en del av det. Og det betyr at vi har en buffer som ingen andre land har til å gjennomføre de omstillingene som hele verden står overfor, og som antagelig ikke kommer til å komme som sånne hyggelige små 2% opp og 2% ned, og vi tenker langsiktig og så videre. Men som Tore var inne på, her er vi, liksom, vi er i skiftenes tid. Ting kan skje veldig fort, og et land som har så, hva skal man si, denne historien som det vi har når det gjelder olje- og gassproduksjon, spørsmålet er hvordan kommer vi til å klare å agere, stille oss i en sånn type skiftende tid. Og det er det som egentlig er dagens spørsmål. Denne fantastiske historien
kan vi klare en utgang på den som gjør at ikke hele Barentshavet står igjen med såkalt stranded assets, altså investeringer som aldri blir lønnsomme, som et slags monument over de som ikke klarte å forstå at de hadde et utrolig stort ansvar for å lande denne historien på et elegant vis. Og når jeg sier med stil, så det egentlig litt, hva skal jeg si, litt overfladisk måte å si det på. For det klart konsekvensene av å ikke klare å på en måte manøvrere i den tredje olje- og gassfasen nå, det alvorlig situasjon for mange arbeidsplasser. Det folk som har hus og hjem og gjeld og mann og barn og alt dette. Det mange lokalsamfunn. Og det på en måte den andre siden om hvor mye vi skal fyre opp på den globale oppvarmingen. Så la meg da ta noen overskrifter på liksom, hvordan perspektivet skal være. Det veldig lett når vi står her og ser hvor store verdier som knyttet til olje- og gassektoren, og glemme at olje og gass ikke Norges viktigste formue. Det folk som Norges viktigste formue. Og 75% av den norske nasjonalformuen humane ressurser. Det betyr at det vi har mellom ørene og i armene og bein, det det som kommer til å avgjøre Norges framtid. Det derfor tidligere statsminister Jens Stoltenberg sier at det norske kvinner som vår egentlige formue. Det jo litt, ja, fint å tenke på. Men altså hvor mye lønnsarbeid norske kvinner har mye større verdi for vår fremtidige produksjon enn olje og gass. At vi klarer å hindre dropouts i skolen, at vi klarer å få disse gutta som ikke, hva skal man si, føler seg like til hjemme i det norske skolesystemet, har enormt stor betydning i denne sammenhengen. At vi klarer å gjøre noe med de ekstremt lave pensjonsalderne vi har en del steder. Det det som så herlig med å være ute av politikken, at man sier sånne provoserende ting. Det jo helt sprøtt at vi har pensjonsalder, eller at noen kan pensjoneres med gode pensjoner under 60 år, og kanskje under 70 år. Styreformann i Sistro, han søren meg på vei mot 80. Og det ingenting som tilsier at han kommer til å slappe av, for å si det sånn. Krevende styreleder, jeg vil si det. Så det jo, men ikke sant, det egentlig det som kommer til å avgjøre. Om vi klarer å få til dette, og se nå hvor mange land det som sliter med akkurat disse tingene her, det mye større problem for dem enn at de ikke har hatt olje og gass. Så det perspektivet må vi ha med. Finanskapitalen, altså oljefondet, 8% av Norges nasjonalformue. Realkapital, det vil si det vi har investert i bygg og infrastruktur og alt mulig. Jeg vet ikke om det mulig å selge Farrisbrua til noen, men den har da en eller annen verdi inn i dette. Og så oljereservene 3%. Så det egentlig det vi snakker om. La oss holde på en måte det store perspektivet. Og da det jo sånn da, at det kanskje 55% av det vi totalt sett har, som vi ikke har på en måte funnet eller utvint enda. Så det jo faktisk sånn at hvis vi lykkes med klimapolitikken, og det står for eksempel i dette det utvalget som Martin Skanke ledet, som skulle se på klimarisiko for Norge. Jo mer vi lykkes med klimapolitikken, jo mindre verdi har olje- og gassreservene. Og vi mot null i 2050, så vi mot null i verdi på olje og gass. Så det mest schizofrene klimalandet i verden, det jo også selvfølgelig, fordi våre verdier jo da på vei sjump ned hvis vi lykkes i klimapolitikken, og samtidig så har vi faktisk et bredt uttalt ansvar for å klare å få til dette. Og så trenger jeg ikke å si noe mer om prisbildet, for det har vi fått så godt illustrert, men husk nå på at avkastningen til oljefondet, altså oljefondets avkastning på de finansinvesteringene som gjort, større enn tilførselen av kroner og øre fra olje- og gassutvinning. Så vi allerede blitt rentenister. Det har større betydning hvordan vi forvalter den formuen enn om vi treffer riktig. Og så det jo på en måte to hovedmåter å tilnærme seg dette på. Og det ene jo på en måte prøve å forstå og ha gode analyser
av hvordan etterspørselen etter olje og gass fremover kommer til å være. Og det jo ekstremt krevende. For her kommer jo ting til å endre seg fort. Men jeg har prøvd å dele liksom det opp i tre mulige strategier. Da. Det ene jo at vi må prøve å skjønne så mye vi kan. Få så mye, altså manøvrere så mye vi kan. Men første strategi jo kjør på. Få opp den olja og gassen som vi tror kan være lønnsom. Få de penger inn på fondet. Og skjel ikke til noen andre hensyn. Så lenge det lønnsomt, så det på en måte det. Det det som ruler. Men den andre strategien, den, og vi fremdeles på en måte på etterspørselsperspektivet, det jo å tenke, skal vi være litt forsiktig? Det bedre med noen dråper i bakken enn stranded assets i Barentshavet? Altså når jeg tenker på Lofoten og Vesterålen, 100 milliarder. Det ligger jo der. Altså hvis vi trenger de 100 milliardene en eller annen gang i 2080, så går vi og henter dem da, hvis vi helt krise. Det jo ingen grunn til at vi skal tenke, ja nei, søren, de 100 milliarder, de trenger vi nå. Det helt prekært. Ja, det går an å tenke, det vil være også, det på en måte en forsiktighetsstrategi, men fremdeles med etterspørselhatten. Og så det jo det tredje alternativet. Og Hildegunn og jeg, vi har tilbrakt de to siste dagene sammen på en svær CCS-konferanse oppe på Soria Moria. Det jo å tenke, det noe annet vi kan gjøre knyttet til olje og gass, som gjør at man får, hva skal man si, grønn olje og gass? Nå har jeg glemt helt klokka, så nå må jeg passe på her. Vifter du, Anne? Ja. Og her ligger jo noen perspektiver som veldig spennende og veldig dyre. Men det klart, det går an å gjøre norsk naturgass om til hydrogen, fange CO2-en, putte den i bakken i Norge, sende hydrogen, som en ren energi, gjennom de rørledningene vi i dag har for naturgass, sånn at det kan være stabiliseringskraft i forhold til de litt mer fluktuerende fornybare kildene. Det dyrt, kan bli billigere, går an. En annen måte å anvende natur. Gass og naturgassen på. En annen perspektiv jo rett og slett å tenke fangst og lagring av alle punktutslipp. Og nå jo en mulig strategi, det jo å tenke seg at vi lager et lagringsanlegg i Nordsjøen, i de reservoarene som tomme, og vi har erfaring fra dette fra Sleipner siden 1996. Og så en infrastruktur som skip, for det fleksibelt, som henter CO2, fordi det ikke mulig uten CCS å få grønn sement, eller grønn stål, eller grønt andre type innsatsprodukter. Og det går an å se for seg at en kan få til, og det går også an å se for seg at en kan få økonomi i det. Det dyrt. Men det vil være på en måte en alternativ strategi, fremdeles under på en måte en sånn etterspørselsperspektiv. Så det jo da spørsmål om og nå skal jeg bare avrunde til slutt, og det går det an å tenke seg at vi også skal regulere det med å ikke produsere så mye som vi faktisk kunne ha solgt. Og den første på en måte spørsmålet da, det er neppe særlig gode økonomiske argumenter for ikke å utvinne de ressursene som finns på de feltene vi allerede har åpnet. Så dette dreier seg i tilfelle om hvordan skal vi lage et regime for å åpne nye felt. Og der det jo faktisk 10 norske økonomer som kom med en artikkel for ikke så veldig lenge siden som gikk inn på akkurat dette. Hva premissene i tilfelle for det? Og det de sier at det kan være et billig klima. Hvis man har ambisjonsnivå, og som går på å overoppfylle de norske forpliktene, så kan det være et billig alternativ til mange andre ting som vi gjør. For eksempel å kjøpe regnskog, eller den typen til. Og det kan føre til reelle kutt, selv om det selvsagt fare for lekkasje. Altså det vil si at andre land øker sin produksjon fordi vi reduserer våre. Det kan bidra inn, og det trolig kostnadseffektivt, og særlig hvis man gjør det i et internasjonalt perspektiv, at OPEC får en annen overskrift. Ikke sant? At det også blir
diskussionen om hvordan man kan redusere tilbudet. Og så sier de at det de antagelig mest effektive vil være å begrense lisenser og innføre en avgift på nyutvinnet felt framfor å gjøre endringer i skattesystemet, fordi endringer i skattesystemet ikke vil ha like effektivt i forhold til de store etablerte oljeselskapene som til stede. Og selvfølgelig en tredje mulighet å frede sammenhengende store områder. Det jo også en måte å dra ned dette på. Dette jo, hva skal jeg si, mer spørsmål enn det svar. Men det et perspektiv som jeg mener at det viktig å ta med inn i diskusjonen. Og det som hadde vært veldig verdifullt nå, det var om man tok klimarisikoutvalgets rapport, måtte fulgt opp de anbefalingene som lå der, men sa at neste trinn det faktisk at vi klarer å lage en egen utredning som dreier seg om hvordan vi skal forvalte olje- og gassressursene framover. Fordi det når det blir stuereint både i Arbeiderpartiet og Høyre, å gå inn i disse problemstillingene, at vi faktisk kan klare å komme noen vei. Hjertelig takk.